Hei! Skal vi si hei til tante Anna-Lena, da? Ja. Si hei, da. Oi! Ja, nå begynner du å snakke i et kvarter. Kan du klare å si noe til? Blir du helt satt ut når du ser kamera? Ja? Au! Skal du ete opp? Skal du ete opp kamera? Ja. Oi! Whoop! Det blir snitt tante Anna-Lena, hvor stor er du blitt? Så du fyller ut hele stolen? Ja. Litt lause kanskje i tåa. Oi! Wow! Ja. Ja, jeg eter opp det selv, du.